For det første så ønsker jeg meg en jobb der jeg kan jobbe med mye variert arbeid. For å være på land, for å være på hav, for å være på anlegg, for å jobbe service. Så grunnen for at jeg valgte dette er at det er mye variert arbeid. Og jeg er en person som jeg liker å arbeide fysisk, i stedet for å sitte i ro bak et kontor. Så jeg liker akkurat å være i bevegelse. Fordelen med å være lærling er at når du er ute og arbeider, så er du aldri alene. Så hvis du holder på med sikringsgave for eksempel, eller legger varmekabler og du sliter, så har du alltid hjelp i nærheten av deg, hvis du trenger. Og så er jo andre fordelen er jo at under læringsperioden så tjener du penger samtidig, så går du bare opp i lønn hvert halvår, som jeg gjør. Jeg vil anbefale det yrket her til andre, fordi at det er en arbeidsplass der du jobber med mye forskjellig. Du tjener penger samtidig, du er fysisk aktiv, du er ikke bare i ro, du kan være både på hav og til lands, og både i tunnel og hos kunder. Og så møter du mange nye folk hver dag, og det vil jeg si er noe positivt.